du skal gjøre? Jeg skal slå denne øksa på boksen. Kan du forklare hva det er? Det er bålpannekake! Jeg gjør det over 1, 2, 3. Og slå en gang til. Hardere. Jeg tror dessverre du er nødt til å hjelpe ham. Nei, det tror ikke jeg. Hardere. Burde du ikke prøve det? Du, jeg tror hammer og spiker er... Du, jeg har en følelse med, jeg vet ikke bakom deg. Den lukta. Den har vi. Du, forsiktig, forsiktig. Ikke noe stor fiasko! Hvorfor flirer du? Nei, du må slå hardere. Men ikke så hardt at du skader deg selv. Hva er det? Du må slå hardere. Er det fisk? Nei, det er pannekake. Stopp! Det er fisk, det er surstrømning. Å, fy faen! Åh. Vi trodde du skulle spy eller noe, jeg vet ikke. Simon! Ja. Han har hugget mer. Ja. Ja. Kom og hent telefon. Ja, jeg kommer. Å, fy. Ja, det er faen ikke langt unna. Au! Nei, jeg klarer ikke. Ikke faen. Ravn, hvordan klarer du å stå der? Dødt i nesa. Det lukter ikke. Jeg er litt skuffet over at det ikke var bålpannekake. Prøvde du det? At det var bålpannekake. Jeg vet ikke. Jeg trodde det.
litt gammel. Det blir lukta enda verre nå. Hvordan ser det ut det der? Gøy. Ok, vet du hva? Jeg skal holde pusten og så kommer jeg springende så jeg får filmet det. Ja, det er bra, Ravn. Å, fy faen. Og det her er et folk. Du er faen meg en badass. Ja.